Júnior. Aqui, prat. Prat. Jeg vet ikke, inspirasjon er i går har mye fugler på Bjørnesmarken, ute. Jeg ser fugler, stor fugler. Stor fugl? Inspirasjon er de måker. Ok. Måker på døren. Måker på døren. Kanskje måker å spise. Hva spiser måken? Å spise bacalhau. Ja, ikke spise andre ting. Men du har et bilde her hvor en måke spiser, og hva spiser måken her? Vet du ikke, det er du som har malt. Hva spiser måken på dette bildet? Jeg maler den bilden. Ja. Det er Dona Mane, og Smiley, og Charlie Hattie. Ja. Charlie Hattie klær på buksa og kjole. Ja, kjole. Kjole på Steini, og Obelisk i Faust. Ja. Men jeg ser engel på Dona Mane. Ja. Ok, jeg maler engel på Dona Mane. Austria, det er skulpturer sobre huden viking. Hodet på en viking. Og en bote symbolisk viking. Ja. Med fugler og spiser truser. I dama, ikke truser nå. Ja, det er hvorfor. Jeg maler ikke helt konflikto, men jeg solgt videre. Ja, det har du solgt. Til Steffen. Ja. Det jobber på kjærlighetskonflikt. Ja. Ok. Morsom bilde. Ja, morsom bilde. Ja. Jeg maler blå farge. Ja, blå farge. Mye blått. Blå farge. Det er sånn måker. Ação de Fábio Júnior, Brasil. Musical brasileiro. Ja, nå filmer vi ikke mer.